Okay, back to game. Og jeg glemte kaffen. Ok, men det er varmt nok. Det er varmt nok i, skal vi se, vi driver og gjør dette her nå da. Nei, vi skal ikke egentlig det. For jeg har kommet et stykke bortover her, jeg. Og jeg klarer ikke å la være dette. Jeg klarer ikke å la det være. Jeg klarer ikke å la det være. Slutt med det, Arild. Ok, slutt med det. Sånn, takk. Her skal det også bli vei, og nå er det bare gress. Men dere skal slippe å se på at jeg bare tar og forvandler gress. Men vi skal springe helt bort her og opp på en haug, og så skal vi se vestover. Og så, hvis jeg har med meg, og det har jeg, nok tre, så skal vi faktisk bygge en bro. Og du vet det at disse broene har jeg jo nå bygd så ofte at jeg begynner å bli, skal vi se, her må vi ha vei fram. Da må han til sies der, sant? Og til sies der. Til sies veien, og der er ei svære trekrone som må bort. Sånn, så skal vi lage ferdig vei etterpå. Du må vekk. Du er en bjørk. Og det betyr at du på alle nivåer er uønsket, bortsett fra som ved. Ja, det var ikke fint sagt, men, og der var det også et tre. Og her skal vi skaffe oss ei øks, og det hadde vi. Øks hadde vi faktisk, sånn. Nå er det ikke mer igjen av det treet. Da kan vi gjøre sånn. Nå skal vi bygge sånn som vi bygde sist. Og det er ingen som husker hvordan vi bygde sist. Men de kommer til å kjenne det igjen når jeg begynner å gjøre sånn som dette. Vi skal bygge først. Skal vi bygge den ene over her. Helt til den andre siden. Nei, vi skal bygge den over til den litte siden. Nei, men da må vi bygge en ny bro der. Ja, det kan bli litt. Ok, vi bygger over her. Vi bygger ikke sånn som jeg hadde tenkt. Nope. Vi bygger rett over i trærne her. Skal vi se. Ja, det går ganske kvikt også. Når man bare bygger en enbloksbro, så går det ganske kvikt. Høyt over her. Og det er veldig fristende å bare fortsette. Og det er veldig fristende å bare skifte inn med skift. Det er veldig, veldig fristende å bare fortsette hele brua helt bort der, men det blir litt skjevt. Det blir litt skjevt det. Ja, det blir litt skjevt det. Sånn gjør vi da heller. Vi går ned her. Det, ikke, så, ikke sånn, det var ikke ned. Men vi kan faktisk si at nei, det er ikke ned. Det er ned et hakk. Det er ned neste hakk. Den skal vi hogge. Den får ikke lov å være med lenger. Og så et takk til ned, sånn. Og et takk til ned, sånn. Og så hogger vi den enda mer. Sånn! Disse trærne var jo kjempepraktiske. Ja, egentlig ikke. Vi gjør sånn da. Så er vi nede. Men, og så kan vi bare bygge en bitte liten dirt greie over der. Ja, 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 ja. Så er spørsmålet bare. Skal jeg bygge den helt ferdig, eller skal jeg ta det off-cam? Siden, jeg skal i hvert fall bygge den halvferdig.
Jeg skal bygge en 2/3 ferdig. For det er ikke en veldig lang bru. Og mens jeg bygger bru, så kan vi da snakke om at der borte der, der er det faktisk da en slette. Men jeg har sjekket en slette, den fører ikke noen plass. Det er en ukule slette. Og der datt jeg ned. Ja. Vel, da går vi videre. Nei, det trenger vi ikke, for vi kan gå opp igjen her. Kan vi se. Og så kan vi gå opp og sove på den ikke ferdige broen, når vi har gjort sånn, og kom an, skift inn. Og sånn, og jeg tror at vi må faktisk sove før vi gjør mer, oppå her. Der er månen, og hvor er senga, og der er senga, og her er vi, skal vi stå. Sove. Ikke dette i vannet når søvnen er over. Ikke senga heller, nei. Sånn, ja. Det var bra. Og sånn, og sånn, og sånn. Det var den, og så må man ha trapper. Trapper må man ha. Sånn. Ja, den skal bli bredere. Det skal alltid ha 3, sånn at når jeg får god tid, så kan jeg da komme tilbake hit og lage rekkeverk og ting på dem, hvis jeg noensinne får bedre tid. Men det er ikke sikkert jeg gjør, men jeg gjør nok det. For det er fredelig her ute i skogen. Det er lite forstørrelser. Det er ikke noe verksted, så du bare oppretter en. Det er sånn med han, ja. Det var ikke helt rett det. Hva skal vi se. Den skal ned der, den. Inn med skift igjen. The good old days. Skal vi se. Sånn og sånn. Og sånn. Jeg har nok ikke nok trapper, så jeg må til å lage det, men ok. Oh, men jeg har nok planker, det har jeg. Det har jo vært en velsignelse å drive og dra rundt i denne her skogen, for det blir så mye tre av det. Jeg har jo så mye tre. At jeg kunne ha levd og selge det. Kom da, sånn. Og det var ikke mer igjen. Ja, da må jeg ha crafting table og hele greien der. Ok, ja, men det var crafting table her oppe, var det ikke det? Kan man se, crafting table, vi gir crafting table en bitteliten sjans. Hvis ikke den står nede i bunnen av disse trappene, så lager vi nytt crafting table, og det er ikke noe crafting table, vi går opp igjen. Opp igjen, og bort der for crafting table, og så, mens vi først er ute og springer, så fikser vi denne her. Det var ikke fiksing. Det var å lage hål. Sånn. Yes, ned her og lage crafting table, og så skal vi over der etterpå. Og det var egentlig fryktelig dumt at jeg ikke bare fortsatte den, fordi at nå må jeg bygge en bråd med trapper borte med der. Eller skal jeg kanskje gå bort her? Ja, det skal jeg gjøre. På et vis så skal jeg få til det. Crafting table. Crafting table pleier jeg å bruke sånne til. Sånn. Skal vi se. Nå kommer jeg til å ha stående crafting table overalt. I hele verden. Må sette den sånn jeg ser den da, hvis jeg kommer tilbake her noen gang. Sånn.
Jo, det var trapper, og de kommer til å trenge mange av, ser jeg. Selv om jeg faktisk ikke har tenkt å gå bort der hvor jeg hadde tenkt å gå bort. Sånn, vekk med seg. Fordi at, og så sånn. Står med trapper. Og der heiver jeg trapper. Skal vi se. Nice. Og sistemann. Nice. Sånn. Så skal vi bortover her. Og for å komme, og der borte skal vi bygge. Her skal vi bygge, og her skal vi bo, og her skal vi rive ned trær. Vi må oppå den der og se hva vei det går når det går vestover, for det går vestover. Det går rett vest med oss, og det gjør ingenting. Det skal vi klare å takle. Sånn, vi må ha litt frie armer her, hadde jeg sagt. Vi må ha litt alburom. Her kan jeg faktisk da bygge en dirt ting over der, så slipper jeg en masse med trapper. Men spørsmålet er bare, hva er den beste dirt-måten her nå? Vel, vi prøver sånn. Og så er det skift inn igjen, og da burde jeg burde hatt en episode som heter Skift inn. Det er jo alle klar over. Som har drevet med Minecraft, at alle må ha en episode som heter Skift inn. Og hvis jeg nå har jeg 41 dørter igjen, og hvis jeg nå er flinke og ikke klarer meg med det, så er det faktisk sånn at jeg må grave likevel for å få en vei ifra slutten av trappa og bort til her. Da blir det dirt, og så viselig er det innretta i verden. Så bra er Mojang i himmelen at de har klart å finne ut at hvis du er nødt til å grave en plass, så kan du fylle ut en annen plass og ødelegge elver. Men ellers ha det bra. Og nå er ikke jeg sånn som har det så forferdelig dårlig i samvittighet for elver, men som jeg egentlig burde ha. Sånn. Nå kan vi øyeblikk gå opp der. Nå trenger, ja, det er de fire der, det. Skal vi se, det var ikke fire der. Det var fem der. Men vi skal bort og grave her likevel. Men her var det fint. Se, det er to små elver, og det er umulig å lage vei. Men det gjør jo ingenting. Nå skal vi se. Nå lager vi først ned her. Ja vel, ja. Og så lager vi bort der. Og så graver vi her. Så får vi dirt. Og så får vi enda mer dirt. Og så får vi en båt med dirt. Og så får vi en sabla høy med dirt. For at vi ikke skal trenge å bruke flere trapper, så drar vi vekk alt dette her, og så får vi skikkelig med dirt. 45 dirter, og her må vi ha trapp ned. Men det likte jeg ikke. Men hvis vi gjør sånn da, det likte jeg sikkert. Det likte jeg mye bedre. Da ble det tre i bredden her. Se. Og så der. Og der. Da blir det fint. Da blir det bra. Ja. Se hva vi nå har kommet. Over her. Her blir det også bra. Men vi må ha nedi en der. Men ikke der. Og så skal vi ha
en aldrig så liten ting här. Ja, se det. Der borte har jeg satt opp fakler, men jeg skulle ikke gå den veien, men jeg skulle tydeligvis det likevel. Men jeg må opp her, det liker jeg ikke, for det masse sånne frem og tilbake og et dobbelt så langt ting, men vi får bare gjøre det sånn. Skal vi se, vi begynner med trappene og så tar vi veien etterpå. Sånn. Og bort her, og masse dirt, ikke sant? Ja, masse dirt. Den trengte ikke vært der, den som jeg satte der, skal vi ta og gjøre klart. Og så går vi bort her. Med veien. Ja, jeg har ikke så mye dirt. Nei, jeg må gå ned der og så ha trapper likevel. Ah, det var teit, skal vi se. Jeg skulle nok ha... Nei, det var ikke fint. Sånn. Jeg skulle nok likevel ha bygd en brosjekkel rett frem der borte, og som kom høyere opp. Men det var sent nå. Sånn. Og sånn. Der, nå skal vi se, dette kommer til å gå bra, det. Nå går sola ned, men det har han gjort før, uten at noen ble livsfarlig skadet av det. Her, rundt der skal vi gå, og så skal vi gå vestover, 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 og det er, vestover er, ikke der, men der. Der bort skal vi gå. Ikke der hvor faklene viser, i det hele tatt. Vi skal gå vestover, skal vi først sove. Månen er oppe, månen er snart nede. Natten er kort, for det er sommer i verden. Sånn. Hyppera, hvor var det jeg kom ifra? Der hvor den er, var det jeg kom ifra, opp her. Nå må jeg lage den veien. Men hvor langt bort skal han gå? Han skal... Man kan faktisk gå helt... Hvis vi kommer lenger bort her, så kommer vi til havet. Det liker jeg ikke. Vi har ikke noe i havet, ja. Men jeg har ikke lyst til å gå rett inn. Jeg er nødt til å gå rett inn. Det er jo bare vatten og greier her borte. Det er ikke bra i det hele tatt. Hvor var det vi kom opp her? Her nede en plass. Vi må faktisk, så må vi gå over her. Og inn der. Det er another wood. Ja. Ok. For å være helt ærlig, så aner jeg ikke hvor langt vi har kommet. Men da skal vi se. Jeg tror rett og slett, så her ja. Her blir det, driver det og blir bra. Frem med spaden bare litt grann, sant? Sånn og sånn. Da gravde jeg et hål der jeg skulle lage en vei. Den må vi fylle igjen. Skal vi se. Der. Sånn. Og så var det... Ja, den skal bare få lov å være faktisk. Og man ser litt rar ut. Det er gravel, og gravel har vært... sti i Minecraft i mangfoldige tusen år, så det må være lov å sette opp en litt gravel i veien. Helt ærlig, så må det det. Sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Her blir det vei. Vei i en fei. Nå må jeg bare
snart bort òg. Først skal jeg finne fram bøtta. Feil. Den. Den var fin. Det var bøtta si. Sånn. Ingen mer spade bortsett fra én. Skal vi se. Og fakler. Ohoi, sånn. Vi skal den veien, og så vi skal ikke være sene egentlig om å gå den veien, og bare finne den mest praktiske plassen. Det skal vi grave vekk. Se, det er sånn som vi graver vekk. Grave hålet og greier som om vi skulle ha salgspeit som vi ikke har med i det hele tatt. Her bort kan vi gå. Hvor kommer vi hen da? Da kommer vi her bort. Altså til venstre. Altså vestover. Og så kommer vi altså vestover den veien, på den vestoverveien her. Det er en fin vestovervei. Sånn. Og så skal vi si at ok. Men neste gang så har jeg kommet inn i den skogen. Når vi treffes igjen. Sant? Den er fin. Da var vi enige om det. Takk for nå. Ha det bra.